Iva tar og rappellerer på en kul måte, og så blir det litt bra TV. Da, vi tar det en til. Hva var det med kjeften? Hva driver du med nå? Det er stille! Ja. Du får ikke med på kamera hvor god jeg er. Ta den der hvor det er støtt, Maria. Men jeg får ikke lov til å ta den i bakken. Jo. Skal vi se? Filmer du, Kristian? Ja, gjør det. Men AK er ikke her, da. Filmer du, Kristian? Herlig! Det er ikke problem der, du får ikke lov til å ta den rett på stein. Men ta og bruk noe til å støtte den opp. Ikke bruk hånda, for da kan jeg støtte den. Det er så godt. Jeg gjør en tilfølgelig takk på ditt. Ja, da må jeg ringe. Kommer seg. Det her blir bra TV. Ta deg for noe hardt nå, da. Er du fornøyd med den der? Ok, det var fint. Ja? Lag litt stål. Ja. Nå er vi på intervjuet. Nå er vi på å ha med kakefest. Vi skal gå til å ha det før du føler at du vil høre meg. Ja, ganske sikkert. Hva er det dere har gjort? Vi har lagt sølekake. Mhm, sølekake. Tror du du har noen sjanse til å vinne? En, to. Hva følelse har du tro på at du vinner her? Nei, ikke akkurat. Du tror ikke vi vinner? Nei. Nei. Hva tror du det? Er det mange? Er det også bedre? Det er veldig mange som er veldig bra. Ja, hvem er best? Den mest kreative. Det er jo din av lastebil. Skal vi kjenne noen ta? Jeg vet ikke. Jeg tror det er ganske veldig. Gå til noen litt. Hæ? Det er litt. Fartsfylte mennesker. Har du hatt en kjekk på dagen i dag? Ja. Hei du. Hei. Hei. Du er fra? Skiptvet. Og det er et sted folk burde være, du ser ikke? Ja, place to be. Fordi? Fordi Lars Monsen bor der. Og møter nye mennesker. Ja. Har du fått deg venner? Kanskje. Kan du navnet på... Jeg kan navnet på alle på skolen. Hva heter... Han? Ja. Du vet det, han heter Lars. Jeg skjønner ikke hva du sier. Jeg passer så dårlig på film. Jeg passer dårlig på film, sier jeg. Nei, det... Jeg kan ikke si at... Hei, du skal si dette. Det er akkurat som... Jeg er ikke skuespiller. Han har litt sånn reporter, da. Ok, hei. Hei. Hvem er du? Jeg er bloggfenomenet på Sagan. Hva føler du akkurat nå? Jeg føler det litt sånn kleint. Det er litt sånn... Hvis en jente er prektig, så er det veldig positivt. For det betyr at... Prektig med prektig. Ja, det er veldig positivt. Her har vi en prektig jente. Det betyr at... La meg forklare da. Ja, ja, skjønn. Det betyr at de er litt sånn ordentlige, men på en bra måte. De er litt sånn energirike også, og litt sånn kule. Men som liksom ikke er helt sånn Hva er en jente som er sånn Nei, de er litt sånn bitch, og... Litt sånn... De har liksom ikke verdiene, hvis du skjønner. Men de har... Siden jeg googler det, og det betyr flott, utmerket. Og en person med høy moral. Ja, ta kutt her du. Ok. Yes, det som er greia nå er at nå har vi orientering med fiks, og siden jeg har tråkket over så
fikk jeg lov til å gå alene for å finne denne ene posten da. Men problemet at jeg aner ikke hvor jeg aner ikke hvor jeg skal. Jeg helt lost egentlig, men jeg satser på at jeg finner den. Og så snakkes vi på bloggen. Yes, endelig fant jeg posten. Den har jeg lett i nå i alt for lenge. Kristian. Nei, altså, jeg tok med meg en jål da, så han fikk lov til å være med nå på siste. Men det var jeg som fant den der volden vi skulle opp på, og så da var det gjort. Så si, du får si takk til, takk til meg. Kjeft. Hvordan føles det? Fullført? Er det bra, eller er det ok? Det veldig deilig å bli ferdig. Men jeg kjenner jeg har masse sinne inni meg. Ok, fordi? Jeg er dødstrøtt. Dødstrøtt, ja. Irritert på AK. Vi skal finne alle mulige slags idiotiske veier. Det er gøy! Er det veldig gøy? Det er bra. Å, veldig gøy. Kjekt. Var det kjekt? Er du glad for å være ferdig? Filmer du? Ja, ja, ja. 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 Du ja, du er jo ikke sliten. Nei, nei. Nei. Jeg kunne gjort det en gang til. Ja, ja. Trenger ikke mat før i morgen, jeg. Nei. Så bra. Du ja, du er jo ganske sprek. Ja. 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 Så du tar en runde til. Safe. Ja. Neste uke. Neste uke. Og du er fornøyd? Jeg er stor fornøyd. Bra. Noe som vil si noe? Veldig fornøyd, veldig gøy. Så er vi alle sammen mat, nå. Mat er oppskritt. Si etter han. Toppstemning. Toppstemning. Så blir det en sandkasse med alle sandkoder her i øyet. Moro var veldig slitsomt. Ja. Ja. Og du da? En kommentar til hendelsen? Ja, det var forferdelig.